Hei og velkommen. For de av dere som ikke deltar på gruppe, har vi laget et eget opplegg. Filmen du nå skal få se, de tar opp de temaene som gjennomgås i gruppe. Vi oppfordrer dere til at dere setter av litt tid til å se gjennom hele filmen, gjerne sammen med partner om det mulig. Dersom det dukker opp spørsmål eller tanker du ønsker å drøfte etterkant av å ha sett filmen, ønsker vi at dere tar kontakt med den helsestasjonen dere tilhører. Hei og velkommen til denne presentasjonen som beregnet for deg som har et barn i 4 ukers alder. Vi som skal formidle det her for deg, det meg. Jeg heter Hanne og helsesykepleier. Og jeg heter Gørin og fysioterapeut. I dag så vil vi komme inn på følgende tema. Vaksinasjon. Amming, ernæring og vitaminer. Og skal se filmen i trygge hender. Snakke om barns bevegelsesutvikling og mors helse. Gratulerer med nye verdensborgere. Det vi er opptatt av nå er hvordan dere har det. Hvordan er det å bli foreldre? Hvordan er det å få en liten baby i hus? Barnet er bare 4 uker og er fullstendig avhengig av dere. Barnet sitt språk i denne alderen er gråt og kroppsbevegelser, samt at man kan se andre små tegn på det barnet kjenner på. Signalene barnet gir kan være kortvarig og vanskelig å få øye på. Det er naturlig at det tar tid for barn og foreldre å bli kjent, og man skal gi seg selv den tiden, og ikke stille for store krav til seg selv. Et barn som har foreldre som prøver å forstå, se barnet og hjelpe barnet, det er barnet for omsorg. Barnet vil kjenne på den støtten. Dette er en tid som kan være fylt med mange følelser. Man kan kjenne på glede, noen kjenner på sorg, man kan kjenne på ro eller uro og engstelse. Barnet trenger støtte til alt. Vi vet at også dere som foreldre trenger det. Hvem kan være din støtte i denne tida? Vaksiner tilbys gratis til alle barn i Norge gjennom barnevaksinasjonsprogrammet. Den første vaksinen barnet får er en drikkevaksine, og den tilbys når barnet er 6 uker. Helsesykepleier gir barnet vaksinen i munnen med en liten sprøyte, samtidig som barnet sitter i fanget til en forelder. For alle barn som får vaksine, vil det være nødvendig at de venter på helsestasjonen 20 minutter etter at de har fått vaksinen. All vaksiner barnet får registreres i SYSVAK, det nasjonale vaksinasjonsregisteret. Dette gjør at helsemyndighetene får oversikt over vaksinasjonsdekningen i Norge. Samtidig får man som privatperson oversikt over egen vaksinasjonsstatus, og dette kan man søke opp for seg selv eller sine barn på helsenorge.no. Jeg oppfordrer dere til å gå inn på nettsida til helsestasjonen og se på oversikt over barnevaksinasjonsprogrammet. Der finner du informasjon omkring vaksinering og om hver enkelt vaksine og tidspunkt for vaksinering. Har du spørsmål omkring dette, kan du ta kontakt med helsestasjonen. Det med måltid og måltidssituasjon er en stor del av barnets liv denne første tida. Barnet går fra å få næring kontinuerlig gjennom navlestrengen til måltida med intervaller imellom. Det er anbefalt at barnet skal være selvregulert i når det skal spise. Det betyr at barnet skal få spise når det har behov og vise tegn til sult. Både hvor ofte og mengden barnet spiser kan variere gjennom døgnet og fra dag til dag. Barn er også forskjellig når det kommer til dette. Så dette krever at en følger med på signalene som barnet gir. Det er naturlig å forbinde måltid med at barnet skal ha næring. Samtidig er måltidet en god anledning til å tilby kos og støtte gjennom samspill med barnet. I starten kan en kjenne at en har mer enn nok med å forberede seg til måltid, og det å gjennomføre det. Og det er naturlig og greit. Etter hvert som en føler en får mer ro med måltidssituasjonen, kan en gjerne tenke på at en skal gi barnet nærhet, ro og øyekontakt. Det gjør det også lettere å lese signalene til barnet gjennom måltidet. Melk er den eneste næringen for barnet de 4 første månedene. Etter 4 måneder er det forskjellige anbefalinger om en fullamme, delamme eller om barnet er fullernært på morsmelkerstatning. Dette vil dere få mer informasjon om ved 4 måneders alder. Barn som kun får morsmelk kan trygt fortsette med dette frem til 6 måneder, dersom mor og barn trives med det, barnet er friskt og ikke viser behov for mer mat. Rådene om D-vitamintilskudd til spedbarn er endret. Barn som får morsmelkerstatning behøver ikke tilskudd. Barn som ammes behøver D-vitamintilskudd. Barn som ammes bør få D-vitamindråper.
Gi 5 dråper per dag fra barnet cirka 1 uke gammelt. Helsedirektoratet anbefaler ikke å gi tran i det første leveåret. Vi vet at måltidssituasjonen for noen kan være utfordrende. Helsesykepleiere kan veilede både på amming og flaskeernæring. Hvis du opplever utfordringer, ta kontakt med helsestasjonen, så får du hjelp. Nå skal vi vise en film som heter «I trygge hender». Den varer ca. 7 minutter. Denne filmen gir et godt innblikk i barnets utvikling og hva barnet ditt har behov for. Den viser hvor viktig du som forelder er for barnet ditt. Den viser også hva som kan forstyrre barnet sin utvikling og samspill med andre. Den gir foreldre eksempel på hvordan du kan støtte deg selv hvis du opplever vanskelige situasjoner. Filmen kan gi ubehagelige følelser og kan være vanskelig å se på for noen. Og så anbefaler likevel alle foreldre å se denne filmen. Og du kan tenke over om du ønsker å se den selv, eller om du ønsker å se den sammen med noen. Hjernen vår er et underverk og fabelaktig satt sammen. Når vi blir født, er ikke hjernen ferdig bygget enda, og i løpet av det første leveåret vil hjernen vokse seg nesten dobbelt så stor. Nye forbindelser dannes i rekordfart. Vi kan si det er grunnmuren i hjernen som bygges nå. Mer avansert hjerneutvikling skal bygge videre på denne. Da er det viktig at grunnmuren er solid. Vi kan hjelpe barnet å bygge en solid grunnmur, fordi byggingen påvirkes av erfaring. De forbindelsene som brukes mye blir sterke, de som brukes lite blir svakere. Derfor sier vi at hjernen er bruksavhengig. Det som skjer ofte, det barnet opplever i hverdagen, har mest å si for hjernebyggingen. Og for å bygge en solid hjerne trengs det repetisjon, trygghet og ro i hverdagen. Nyfødte barn tåler langt mindre stress enn voksne. Dette skyldes at de har et underutviklet og samtidig et veldig sensitivt alarmsystem. Alarmsystemet hjelper oss å beskytte oss mot fare og kan utløses ved intense inntrykk. Når alarmen går, trenger babyen hjelp til å skru den av igjen. Her har omsorgspersonen en viktig oppgave. Vi sier at omsorgspersonen regulerer babyen, og med god hjelp til dette vil barnet etter hvert tåle mer og mer uten at alarmen skrus på. Foreldre ønsker det beste for sine barn. Samtidig er spedbarnstiden en fase der mange er mer sårbare enn før, og negative følelser som frustrasjon og fortvilelse kan lettere dukke opp. Dette er helt normalt, for det å få barn er en stor omveltning i livet. Sinne kommer ofte når foreldre føler seg fastlåste eller maktesløse i en situasjon. Sinne er en normal følelse som vi alle har. Spørsmålet er derfor ikke om vi blir sinte, men hva som gjør oss sinte, og om vi opplever at vi har kontroll over det. Foreldre kan bli overrasket over kraften og uforutsigbarheten i eget sinne. Det er derfor viktig å vite at en kan få hjelp til å snakke om og mestre eget sinne. Vi vet at vold kan forekomme i alle typer familier, også mot barn, og at de minste barna er mest sårbare. Det finnes ulike typer vold. Fysisk vold er å påføre smerte eller kroppslig skade, som for eksempel kan være klyping, lugging, dytting, knipsing, slag, spark og filleristing. Filleristing er svært farlig for babyen. Når en drar raskt i overkroppen, vil hodet først henge etter, og deretter få en kraftig pendelbevegelse. Dette kan gi store hjerneskader, og i verste fall kan barnet dø. Hvis det har blitt ristet i mer enn ett sekund, skal barnet undersøkes av lege. Psykisk vold er alle måter å skade, skremme eller krenke barnet på uten å være fysisk, som for eksempel latterliggjøring, utskjelling, trusler og ignorering av barnets følelser og behov. Ved psykisk vold vil alarmsystemet aktiveres på samme måte som med fysisk vold. Det er også skadelig for barnet å leve i en familie der det skjer vold mellom andre, uansett om en ikke blir direkte utsatt for vold selv. Hva kan skje med babyer som opplever vold hjemme?
Er man utrygg, går hjernen i alarmmodus, og den blir opptatt av å beskytte seg mot fare, i stedet for å utforske verden og lære seg nye ting. Når alarmen går, vil babyen søke omsorgspersonene sine i forsøk på å få trøst. Men hva skjer når det er nettopp omsorgspersonen som er skremmende? Hvor skal babyen søke trøst da? I en slik situasjon får ikke barnet hjelp til å regulere ned frykten sin og slå av alarmen. En alarm som blir aktivert igjen og igjen, kan til slutt få problemer med å slå seg skikkelig av. Den kan henge seg opp. En slik hypersensitiv alarm kan få barns utvikling til å spore av på ulike måter. En viktig utviklingsoppgave det første leveåret er å få tillit til andre. Den oppgaven kan bli forstyrret om man er utrygg hjemme. Den kan lage hull i grunnmuren, slik at det blir vanskelig å skape gode relasjoner til andre senere. Utvikling av følelser kan påvirkes av en hypersensitiv alarm og en skjør grunnmur. Det kan også svekke utviklingen av tanker og forståelse. Barnegråt er normalt og betyr at babyen din prøver å si fra om noe. Måten babyen blir møtt på danner grunnmuren for barnets selvfølelse. Er jeg viktig nok til at mine behov skal møtes? Betyr det noe hva jeg prøver å signalisere? Vekker jeg oftest glede eller irritasjon hos de rundt meg? Det kan være vanskelig å holde seg rolig når barnet gråter uavbrutt, og ingenting av det du gjør ser ut til å hjelpe. Husk da at det er forståelsen du viser for barnets følelse, og ditt kjærlige forsøk på å trøste, som er viktigst for barnets følelsesmessige utvikling, ikke det å stoppe gråten i seg selv. Kjenner du at frustrasjonen eller sinne er i ferd med å få overtaket, er det viktig å ha en plan for å håndtere barnet på best mulig måte. Du kan legge barnet trygt ned og ta en pause for å roe deg selv, gå ut, trekke litt frisk luft, mens du teller ned fra 10. Denne pausen må ikke være lang. Legg merke til dine tanker og følelser. Negative følelser kommer som regel av negative tanker. Dette går ikke. Jeg er en dårlig mor. Nå klikker det for meg snart. Jeg må få sove. Jeg får ikke til å roe mitt eget barn engang. Jeg er udugelig. Slike tanker kommer gjerne raskt og automatisk, og det er hverken hensiktsmessige eller realistiske. Ved å være bevisst på eget tankemønster kan du finne noen hjelpetanker som passer for deg. Det kan være beroligende for både deg og barnet ditt å si disse tankene høyt. Du har så vondt i magen din. Du trenger at jeg er her for deg. Jeg er stresset. Det er naturlig, og det vil gå over. Du trenger min tålmodighet. Jeg skal holde meg rolig. Det er ikke bare babyer som trenger trøst og støtte. Det trenger voksne også. Ikke nøl med å søke støtte hvis du kjenner at du trenger det. Det her er en viktig film som bevisstgjør foreldre i foreldrerollen og omkring barnets grunnleggende behov. Våre erfaringer med å vise filmen i gruppe har vært god. Vi opplever ofte at foreldre blir berørt. Det er naturlig, og vi tenker også at det er bra. Et viktig budskap fra filmen er at når man forsøker å gjøre sitt beste for barnet, så er det bra. Hvis du skulle oppleve at du ikke klarer å roe barnet ditt, så er det bra å få snakke med en lege eller helsesykepleier omkring hva som kan være årsaker til det. Når det gjelder filleristing, har vi flere ganger fått spørsmål om hva dette innebærer. Noen er usikre på om det kan sidestilles med filleristing når barnet plutselig får hodet bakover i oppreist stilling, og man ikke rekker å støtte hodet. Andre har lurt på om det er skadelig at barnet ligger i vogn på en humpet vei. Vi forstår at disse tankene kan oppstå. Det som beskrives i filmen om filleristing, det er en situasjon der barnets hode blir utsatt for mye større krefter enn ved selv å miste hodekontrollen, eller ved trilling med en vogn i ulendt terreng. Hvis du er urolig for barnet ditt, anbefaler vi deg å snakke med noen som kan støtte deg. Vi har valgt ut noen spørsmål til refleksjon som foreldre kan tenke på. Snakk med partneren din eller noen andre du stoler på. Kanskje kan det også være aktuelt å diskutere med andre foreldre. Hva skjer med det når ungen din skriker?
Hvilke erfaringer fra egen oppvekst ønsker du å gi videre til dine barn? Og hvilke vil du ikke gi videre? Hva kan være gode hjelpetanker for det? Du har kanskje hørt. Du må ikke ta opp barnet med en gang han skrik. Da blir han bortskjemt. Hva tenker du om det? Hva er det som påvirker barns bevegelsesutvikling? Ungene utvikler seg gjennom bevegelse, og det er ulike faktorer som er med å påvirke den motoriske utviklingen. Blant annet personlighet og temperament, hvilke omgivelser de er til, og hvilke muligheter de får til å utfolde seg. Noen ting kan oss påvirke, men personlighet det er det vanskeligere enn å med. Ungene utvikler seg i ulik tempo. Noen har en stor drive og vil fort opp og fram, mens andre er mer rolig og forsiktig. Begge deler er normalt og like bra. Men de kan ha behov for ulik støtte og stimulering. Vi bruker å si det at når ungene er 4 år, så kan ikke de se hva som gikk når de var 9 måneder, og hva som gjorde det når de var 18 måneder. La ungene få være den personen de er, og bruk den tiden de trenger, uten å bli sammenlignet med andre. Den første tiden går med på å bli kjent med ungen din, og lære å tolke signaler som ungen gir. Nærhet, trygghet og ro, det er det ungen trenger mest nå i starten. Hvilken tilstand ungen er til, det er mye å si for hvordan man kan legge til rette. I denne fasen så kan det være kun korte øyeblikk i løpet av en dag at ungen er klar til å være med. Best mulighet for samspill og utvikling det er når ungen er opplagt og mett og ikke kjenner på noe ubehag. For eksempel så vil en unge som skriker ikke være tilgjengelig. Det er også naturlig i denne alderen at ungen vil snu seg bort og ta pauser. Det betyr ikke at ungen ikke vil ha kontakt. Hvis du venter litt og gir ungen tid, så vil den komme tilbake til det når den er klar. Gi ungen tid til å utforske ansikt, blikket og stemmen din. Hvis du hjelper ungen med å samle seg sånn som det her, med å ta hendene sammen og gi en god støtte, så slipper ungen å bruke tid på å finne balansen sin, og han vil være mer tilgjengelig for samspill. Ungen vil også trenge hjelp til å regulere seg. Og det gjør dere med bekreftelse, stemmebruk, vugging og byssing. Også her vil poenget være å samle ungen, gi en god støtte, sånn at den kjenner seg trygg. Gjerne i armkroken, og den kan også støtte med teppet. Et annet tips hvis ungen er urolig, det er å skjerme for inntrykk og ta med ungen til et rolig sted. Så nå i starten så er det ryggleie som vil være den beste stillingen for samspill. Mageleie det er ikke vært så viktig frem til nå, men det er heller ikke noe farlig. Så korte stunder på magen, på stillebordet, eventuelt i fanget ditt sånn. Eller du kan ta det på brystkassen og også i gulvet. Det vil gi ungen variasjon og mulighet til videre utvikling. Og ved søvn, da skal barnet ligge på ryggen. Det er dere sikkert kjent med. Noen babyer har en favorittside med at de snur hodet mest mot den ene siden. Årsaken til det kan være måten det har ligget i mors mage. Det kan være selve fødselen. Eller at det oftest blir liggende mot samme side etter det er født. For dem som har en favorittside, så må foreldre være ekstra oppmerksom på å få ungen til å snu hodet mot den andre siden. Være oppmerksom på hvordan dere plasserer ungen i rommet for lyd og lys. Hvor kommer lyset inn fra på stellebordet? Er det noe som kan endres? Hvordan er ungens seng plassert i forhold til foreldrens seng? Kan en flytte eller snu på senga? Eller kan en snu på ungen oppi senga, som ligger mot motsatt side? Hvordan ser dere løfte ungen? Går det an å bytte arm? Dere finner flere råd om dette i brosjyren fra Norsk Fysioterapeutforbund, som ligger vedlagt. For de aller fleste er dette noe som går over til seg selv med at foreldrene er oppmerksomme og legger til rette. Men noen unger kan ha behov for mer oppfølging. Er du i tvil, så kontakt helsestasjon, som kan henvise videre til kommunal fysioterapeut for vurdering og oppfølging. Babyutstyr er utviklet for å gjøre hverdagen enklere for foreldre. Ungene trenger ikke utstyr for å utvikle seg, men det kan være praktisk å ha. Hva som er nyttig for dere, er det bare dere som kan svare på. Noen har god nytte av for eksempel en vippestol.
Det ikke feil eller farlig å bruke det. Det helt ok. Noen kan ha god nytte av bæresæle eller sjal. Da får han gitt barnet nærhet, og en får hendene fri. Det finnes mange produkter på markedet, og mye informasjon. Her må han oppsøke den informasjonen som nødvendig for en selv. Og vær kritisk. Det finnes ikke absolutte svar på bruk. For eksempel, hvor mange minutter kan en bruke sæle, sjal eller bilstol? Også her gjelder det å bruke sunn fornuft. Gi barnet variasjon gjennom dagen, og viktigst av alt, følg med på barnets signaler. Hvis barnet viser ubehag, så kan det være på tide å endre på noe. Kroppen har forandret seg gjennom 9 måneder, og skal nå tilbake til det normale. Men hva er det normale? Og hvor lang tid til det å komme dit? Dette kan en ofte få et urealistisk bilde til, sånn som det blir fremstilt i forskjellige kanaler. Det er vanskelig å komme med generelle råd om trening, da mødre har ulik utgangspunkt, med forskjellige svangerskap og fødselsopplevelser, og de har ulike mål. Du må kjenne på din kropp hva som fungerer for det. Og så må du være forberedt på at det kan ta tid. Det er mye råd å få, og det er også mye myter. Så det er lurt å sjekke kilder og være kritisk. Og er du i tvil, så oppsøk fagpersoner. Men det som er fint, det er at det er mye hverdagsaktivitet med en baby i hus. Og det gir dere en bra start for å komme i gang. Det som oss ønsker å ha et ekstra fokus på her, det er trening til bekkenbunn. Bekkenbunn, den består av 3 lag muskler som ligger innvendig i bekkenet, og som omslutter urinrør, skjede og endetarm. Bekkenbunn sin funksjon, det er å hindre lekkasje til urin, avføring og luft, og holde bekkenorganene på plass. Du kan se for deg bekkenbunn som et gulv i kroppen. Svangerskapet påvirker muskulaturen slik at den blir svakere, med hormoner, vekten til ungen gjennom hele svangerskapet, og så kan du se på fødselen som et skikkelig overtrokk, der muskulaturen blir satt på strekk. Selv om kroppen begynner å ordne opp selv, og muskulaturen trekker seg sammen, så vil bekkenbunn likevel være mer som en hengekøy enn et gulv for dere akkurat nå. Fordi muskulaturen er svakere, så er det vanlig med urinlekkasje, både i svangerskapet og etter fødsel. Men det er noe som du kan gjøre noe med. For at muskulaturen skal bli like sterk som den var før, så må det styrketrening til. Du må finne rett muskulatur og trene spesifikk. Bekkenbunnstrening er styrketrening etter samme prinsipp som all annen styrketrening. Så hvis du står sånn og tror at du blir så mye sterkere i låra, så blir du ikke det. For at låra skal bli sterk, så må du ta til skikkelig og gjøre det ordentlig. Og sånn er det også med bekkenbunn. For at den skal bli sterkere, så kreves nok intensitet og mengde. Og denne treningen krever konsentrasjon. Du kan ikke gjøre det samtidig som alt mulig annet, for eksempel når du kjører bil eller ordner mat. Det kan også være vanskelig å finne rett muskulatur. Hvordan du konkret finner rett muskulatur og gjennomfører trening, det kan du se i brosjyren og filmen som ligger på nettsiden. Når du skal på 6-ukerskontroll til lege etter fødselen, så det er en gylden anledning til å få tilbakemelding på om treningen utføres rett. For det er sånn at noen trenger hjelp til opptrening til bekkenbunn. Og her kan som sagt fastlegen hjelpe deg. Og det finnes også fysioterapeuter som jobber spesielt med dette. Du kan selv ta direkte kontakt med et fysikalsk institutt. Og for å oppsummere. Urinlekkasje er vanlig i svangerskap og etter fødsel. Styrketrening til bekkenbunn, det hjelper. Og hvis du ikke får det til, oppsøk hjelp. Takk for at dere tok dere tid til å se på denne presentasjonen. Det vi vil at dere skal ta med dere til slutt, det er... Alle unger er forskjellige. Bruk tid på å bli kjent med din unge. Hvis du som forelder opplever en vanskelig situasjon, enten det gjelder eget liv, eller noe du uroer deg for vedrørende barnet ditt, så er det hjelp å få. Dere er de viktigste personene i ungen sitt liv. Ta vare på dere selv. Takk for oss! Hei igjen! Da har du fått presentert filmen, og vi håper at du opplever noe av det som nyttig. Din helsestasjon har en egen nettside med en god del informasjon rettet mot småbarnsforeldre. Søk opp din helsestasjon. Her ligger det en egen mappe, og der har vi samlet informasjonsbrosjyrer spisset mot de temaene som ble tatt opp av fagpersonene i filmen.